Radiokompaniet med Marius Kopperud og Dyveke Skauge. Alltid med hyggelige gjester i Radiokompaniet, og i dag Vegard Ylvisåker. Yes. Alt vel med deg, eller? Ja, alt er fint med meg. Dere må jo være... Blir dere aldri slitne? Jo, vi blir slitne. Det er vel egentlig derfor at jeg er her alene også nå. For han tror jeg sover. Han gjør det, ja. Ja, han var ikke i premiehumør i går. Eller humøret hans var for så vidt greit, men formen var ikke helt på topp. Synes du det er sånn rimelig grei fordeling av de fysisk krevende oppgavene i showet deres? Ja, jeg har vel egentlig sluppet ganske billig unna der, for bare det han går opp i de der tauene sine, det er liksom... Det tror jeg er ganske heftig. Det er ikke sånn at han er den sterke, og du er den smarte? For det sånn. Jo, det kan godt hende det. Jeg har jo aldri drevet med noe sport eller idrett. Jeg har aldri beveget meg i hele mitt liv. Det kom vi faktisk på hin dagen. Og da sa jeg til Bård sånn, du vet, jeg har aldri vært på noe idrett eller spilt fotball eller sånn. Og så han på og sa, det er derfor, sa han. Så det er nok noe der. Nei. For folk som har sett dette, så vet jeg at du da sitter og spiller cello mens han henger i disse tauene. Ja. I utgangspunktet litt surt cellospilling, men nå som du har gjort dette her, er det sånn at du etter hvert, er det en fare for at du blir for god? Nei. For det skal låte litt surt. Ja, det skal jo det. Jeg hadde en veldig progresjon i begynnelsen. Med en gang jeg begynte å spille, så var det jo helt forferdelig. Sant? Men så gikk det veldig fort mye bedre. Og da husker jeg han musikkprodusenten sa at nå må ikke du bli så mye bedre. Men da sa jeg sånn, jeg tror ikke du skal uroe deg for mye over det. Men er det noe dere ikke kan? For tilsynelatende dere kan synge, dere kan danse, dere har humor. Nei, vi kan det meste, altså. Ja. Aldri kommet bort til noe. Uten å skryte, så vil jeg si det, altså. Og det de eventuelt ikke kan, det lærer dere ganske kjapt. Åja, noe så voldsomt. Nei, det er mye vi kan, det ikke kan. Muring er jeg veldig dårlig til. Sånn blandingsforhold og mørtel og fugemasse og sånt, det er jeg skikkelig dårlig på. Kan du høre at jeg ikke er fra Bergen når jeg sier det? Ja. Kan du det? Ja. Hvorfor? Kan du det? Men det er det samme som at du hører at jeg ikke er fra Oslo. Det høres ut som du er fra Oslo. Hva med å være samlivsterapeut? Kan du det? Nei, det er jeg skikkelig dårlig til. Det vet du av erfaring, eller? Jeg har aldri prøvd å være noen terapeut, men samlivsdelen av det er jeg ganske dårlig til. Snart så skal vi ha en lytter med oss. Det er Janne. Hun har et problem som vi skal finne en løsning på sammen med Vegard. Radiokompaniet. Da skal vi til Janne, som har en aldri så liten utfordring på hjemmebane, eller? Ja, det har jeg. For min kjæreste, han har en tatovering. Det er en sol, og den solen, den er under magen, litt over låret, litt venstre. I nærheten av selve sentrum? Ja. Yes. I den solen, der er det en C. Og kjæresten min har da fortalt at den C-en, den er forbokstaven til ekskjæresten hans, Katrine. Aha. Og det synes jeg er, hver gang jeg ser den solen, så tenker jeg på ekskjæresten hans. Og det synes ikke jeg er noe hyggelig. Akkurat, og med den plasseringen så er det kanskje på tidspunktet hvor du helst burde tenke på ham? Ja, ikke sant? Han kan jo ikke, for det første kan jo ikke være en veldig smart kjæreste du har som fortalte deg dette. Nei. Han skulle jo sagt at han elsket cola eller et eller annet sånt. Og så hjelper det ikke. Det første jeg tenkte var at man kunne jo, altså en C, da kan man jo hive på en strek på venstresiden, så blir det en slags K, men det blir jo Katrine det også. Ja. Og jeg er til hjemme, så... Ja, ikke sant? Å gjøre om den C-en til en J, kan det, sånn som den er utformet, er det noen sjanse i havet, eller? Da må han ligge mye sidelengs. Har han gått med på å modifisere tatoveringen? Nei, altså, jeg har sagt bare at jeg vil at han skal fjerne den, men sånn fjerning av tatoveringer, det ser vel ikke spesielt bra ut? Nei, er det bedre med et arr som ser ut som en C enn en tatovering? Det blir jo bare styggere. Ja, det er sant. Men kunne ikke han lagd en sol som var helt speilvendt på andre siden av snurrebassen, og sånn at det ble en slags sånn Coco Chanel-aktig sak? Det er fint, det. Godt forslag. Men hvis man fjerner den helt, hvordan er ikke huden ganske elastisk der? Eller er det motsatt? Er det sånn at han da blir gående veldig krokberygget? Ja, at man kutter den ut, ja. Ikke sant, bare fjerner den og så strammer sammen akkurat der? Det går ikke an å hente noe hud fra et annet sted eller noe sånt. Hente noe hår og dekke den. Så kommer den sola til å minne meg om henne. Det er ikke nok å ta vekk C-en, du må ta vekk hele sola. Ja. Har du vurdert å ta bort hele typen? Ja, kanskje det. Kanskje det er det jeg skal gjøre. Men alvorlig talt, hva sier han når du konfronterer ham med dette her? Skjønner ikke hva som er problemet. Men samtidig så vet du vil jo alltid vite at han har hatt en X. Og en C.
En tatovering. Spørs om det hjelper å prøve å ta den bort eller gjøre om på den. Er han ganske feminin for sola og sånt? Er ikke det sånn dametatoveringer der? Er du sikker på at han er på det riktige laget? Du tenker at C-en står for Carlos eller noe sånt? Ja, det er det jeg tenker. Tatoveren bomma litt, så han tok sted for sønn. Ja, sønn. Du vet hva, vi skal få til en fasit her, men vi må ha bitte litt grann betenkningstid. Så vi tar en låt, og så er det heldigvis Vegard som har det avgjørende ordet her. Ikke oss. Dette er vanskelig. Hold tråden da. Nå kommer fasiten. Janne har en kjæreste som har en tatovering sånn mellom magen og låret omtrent. Det er en sol. Bare si ved siden av tissen. Vi kan si det. Siden av tissen. Han har en sol ved tissen med en C i midten, og det er C for Katrine, ekskjæresten. Janne er nå kjæresten, og Janne, du er ikke så happy med den tatoveringen. Nei, ikke så veldig happy med den her. Han er ikke så happy for forslag om å fjerne den. Nei. Han avdramatiserer det. Ja, det er Vegard Ylvisåker som er samlivsterapeuten her i dag, og vi må være strenge og lage en fasit som gjelder for hele Norges befolkning. I hvert fall de som har en tatovert sol med en C etter X-en på siden av tissen. Ja, og det jeg bruker å si til de, det er jo det at å fjerne den, det blir ikke noe bra resultat uansett, for da får du bare et A som ser ut som en C. Så jeg mener at han må ta ansvaret. Han har vært så dum å tatovere navnet på en dame i nærheten av venstre pung. Så må han rett og slett bare lage noe ut av det. Han må lage et eller annet fancy bilde av det. Det er jo som om noen skal gå med et bilde av ekskjæresten med tacket i pannen og late som om det går helt greit. For det er heller ikke akseptert. Nei, det er ikke helt, det er heller ikke bra. Så jeg mener at han skal lage et eller annet ut av det, og jeg mener også at du, Janne, har muligheten til å bestemme hvilket motiv han skal lage. Ja. Så der kan du være kreativ, og anbefaler å være litt ondsinnet også. Ja. Gjerne at han skal... Det var en veldig snill regel, synes jeg, for jeg var litt mer sånn i retning av at du burde dope ham ned og skjære vekk alt sammen og sy det sammen igjen, og så slipper Ja, han du kan dope han ned, og så tatoverer du det du vil. Sånn at det er egentlig en fin regel. Dope han ned, tatover akkurat nett det du vil. Og gjerne tatover selv. Det er et veldig bra forslag. Gå på eBay og kjøp deg en av de billigste tatoveringsmaskinene du finner. Ja, der har vi løsningen. Ja. Tror du har en fremtid som samlivsterapeut? Yes. Har det vært noe til hjelp, Janne? Ja, jeg synes det var mange gode forslag. Ja. Jeg skal bestille en time hos tatoveringssjappa nå. Lykke til, da! Og ikke glem å sende oss et bilde av det ferdige arbeidet, så legger vi det ut på p4.no. Ja. Takk skal du ha, Janne. Takk. Ha det. Hei. Radiokompaniet med Marius og Dyveke.